Okej, da tänkte jag ta en tur till bestemor. Så ska jag spise potetball och ja, bara slappa av. Bestemor, bestefar og fått mye god mat og hatt noen fine samtaler. Nå skal jeg hjem og redigere litt. Så tenkte jeg legge meg etter det, og i morgen blir det rest day, så det blir digg å slappe av litt. Jeg tenkte kanskje gå en fjelltur, men uansett, rest dayen i morgen blir nødvendig, for jeg er sinnssykt stiv i hele kroppen etter denne uka her, for jeg har gått veldig hardt inn på trening i det siste. Det blir nødvendig rest day, og på mandag så skal jeg tilbake til militæret, så det blir nice. Så ja, da tenkte jeg egentlig bare stikke hjem nå, redigere litt, så legge meg.